Tors tips 3, det er plassering på padbanen. Første plassering, når du er på en måte defensiv, en serve kommer imot deg, det er bak i banen, altså cirka ut fra de to søylene en ser her, i vinkel. Her skal en stå, en prøve å gi en lob, kanskje i retur, for å sette motstanden i defensiv posisjon. Da går du opp, så er du offensiv, da tar du plass mellom de to søylene her, opp på nett, opp og frem med rekorden, for da å angripe ballen og vinne poenget.